det som på en måte alltid har vært en av mine hjertesaker og kampsaker, jo dette med brukerstyrt personlig assistanse. Jeg kan være her og motta denne prisen I dag, og kan jobbe med det jeg gjør, fordi jeg har assistanse. Og hadde jeg ikke hatt det, så hadde kanskje virkeligheten vært å bo på en institusjon. Og sånn det fortsatt for veldig mange I dag, at man nektes muligheten til å leve et fritt liv, ta ansvar I eget liv. Man trenger å slutte å se funksjonshemmede som syke, pleietrengende mennesker man skal ta vare på, og mennesker som krever sine selvsagte rettigheter og sin selvsagte frihet. Så jeg tenker at noe av det viktigste å få politikk som handler om funksjonshemmede ut av pleie og omsorg, helse- og omsorgssektoren, og inn under likestilling. Det å få denne prisen utrolig stort, og jeg skikkelig stolt og glad. Og jeg tenker at for oss som jobber for et mer likestilt samfunn, og for et samfunn der det skal være plass til alle, så tenker jeg at Jonas-prisen en av de største anerkjennelsene man kan få. Så jeg blir veldig motivert til å fortsette denne kampen.